Hei mine beste venner, velkommen tilbake til Røde Lepper fra det dypeste. Hei, og i dag er jeg din host og din beste venn, Johnny Boy! Det hørte seg jævlig som Truls, det var faktisk meningen. Hva jeg gjør? Jeg prøver bare å drøye tiden for jeg får over 10 minutter. For får man over 10 minutters video, så blir det mest sannsynlig mer penger for det. Da putter man inn en ekstra reklame i videoen. Faen, det har jeg glemt. Det skal jeg faktisk gjøre nå på mine videoer. Hei, mine beste venner. I dag skal jeg faktisk ikke spørre Dennis engang, for det jeg vet allerede veldig godt hva jeg skal gjøre, ikke sant, Dennis? Du får ikke en kameravinkel engang i dag, og jeg gidder ikke å snakke med deg på nordlending-dialekta. I dag så skal... det jeg liker best, det å re- Reakte på ting. Forresten, følg meg på Insta, legg meg til på Snapchat, det nede i description. Nå skal jeg være vittig. Ja, nå skal vi se på dank shit. Motherfucker, nyt dette sekundet mens jeg ser ut som en jævla... Jeg vet egentlig ikke hva jeg ser ut som. It's great, man. Thanks for the keyboard. I'll take this home. Hva er det som skjer her, konkurranse? Det er ikke lov til å le i løpet av denne videoen. Bli med på en lek! Dæven, nå har vi det gøy, dere! Sitt der! Du trenger ikke å bruke noe annet enn deg selv, og lyd og mobil. Prøv å ikke le, faen. Jævla meldinger. Faen, altså. For alltid meldinger. Ja, all right. Scanning. Control. Manipulate scientific data. Take over, blast. Hi, I'm Paul Walker, starring in The Fast and the Furious. All the racing stunts in our film are performed in a staged environment by professionals with years of training and experience. So with that in mind, be smart, drive safe, and stay legal. Åh, den så mørkt. Den så jævlig mørkt. Jeg håper dere skjønte den. Jeg gidder jo ikke å forklare den en gang. Eller, jeg kan forklare den, ikke sant? Han kjørte jævlig uforsiktig, krasjet og døde. Det er jævlig ironisk at han sier, men det er ikke vittig med død, forresten. Hva er det du gjør? Hva er det du gjør? Sore tomo... Wa... Ta... Si? I'm going to jail! Du vet det er gøy når ingenting gir mening. Hva er det jeg bruker livet mitt på? Open your eyes and see your new family room. Ok, gjettekokrasse. Kommer du til å grine nå? Eller får du anfall? Eller ler du? Eller er det fake? Jeg gjetter at du griner. Hva gjør jeg for nå? Another day, another round of heavy snow. I compare winter to be the Justin Bieber of seasons. It was kind of cute and exciting when it first started out, and now it's a bit obnoxious and should probably just stay in Canada. Hvor lenge hadde han øvd på å si akkurat det der? Og så kan du se på ansiktet hans at han er jævlig stolt. It was kind of cute and exciting when it first started out, and now it's a bit obnoxious and should probably just stay in Canada. Ok, nå blir det mer anime shit her, ja. It is Wednesday, my dudes. Hvor er det jeg hører til dem i denne verden? Gud. Gud, vær så snill. Ta meg tilbake, Gud. Pappa, kom inn. Pappa, ta meg tilbake til himmelriket. Jeg kan ikke være her nede lenger. Vær så snill. Tilgi meg for mine synder. Ta meg tilbake. No, bitch, I don't wanna die yet. Ok, det der ble sikkert jævlig dårlig for deg. Jeg kommer ikke til å redigere det bra i det hele tatt. Å nei. Look, this one right here. It's coming right for his mouth. Eat that, Stan. See that? He went from a stress-filled, you know, escape, to now just being happy with a goldfish. I think he's dead now. Åh, helvete! Åh, jeg dør!
Ja, nei, og de faen fucka opp kamera helt full faen stendig. Hva har jeg gjort nå? Åh, nei, Jonas Johannesen. Nå tror jeg faktisk det blei jævligere. Live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident. Det kommer noe jævlig. Åh, nei. President got elected is because he speaks his mind. He doesn't hold it back. He's authentic. And he's not gonna sit back. Jeg la faktisk ikke merke til at ansiktet hans fucket seg jævlig opp nå. Hva faen skjer her? Hva faen skjer her? I wanna talk! You kill him! You kill yourself, you motherfucker! Give me back my son! Uncle Leo? Faen. Hvorfor må du alltid ringe? Ja. Jeg må ut og flinke på bilene! Sånn, da kan jeg se igjen. Ha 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 ha! We was wrong! Will, dad is going to kill you. Og meg var mor. Jeg håper ikke dere har ledd henne, da er det dødsstraff. Nå ny! Jeg blir så skadet av det her. Vi vil work on our vowel sounds. Let's pronounce this. A-E-I-O-U. Jeg vet, så sitter jeg her nå, men jeg vet ikke hva jeg skal si en gang. Ja, det tinget her blir vondt nå. Jeg har vondt i magen fordi jeg har spist liter med godteri, drukket liter med brus, presser magen og holder på å spy og er kvalm. Jeg ser på det her, holder på å dø faktisk. Innvendig, det gjør faktisk helt seriøst jævlig vondt. Vi får vel prøve å svelge det ned med enda mer smerte. Vi hører at minus og minus sier pluss. Det var faktisk jævlig godt. I don't dare walk to the bottom of this parking lot, but we got gut reaction from one driver who had his car stuck in this. We really feel for him this morning. Det var det? We talk about the spirit of United. It's about how we face challenges head on. We tackle them with teamwork, we tackle them with focus, and we tackle them together. Hver eneste av de her sitter igjen og skjønner faen, ikke en dritt. Går det an å... Jeg klarer ikke å beskrive denne... The gentle laborer shall no longer suffer from the noxious greed of Mr. Krabs. We will dismantle oppression board by board. We'll solve... My pussy wetter than SpongeBob. Oh my. Jeg skjønner ikke hvordan Gud har liksom klart å... Hvor er guden hen? Hvor er du når vi trenger det? Does Samuel L. Jackson like anime? Yes, I do. Hentai too. Samuel Jackson er guden min, seriøst. Å fy faen, det der kan jeg se på om igjen og om igjen. Does Samuel L. Jackson like anime? Yes, I do. Hentai too. For alle dere som sitter der og spiser frokost og koser dere med maten og ser på meg. Jeg heier på dere. Måtte dere ha en fin dag videre. Dere andre kan brenne i helvete. Nei, da tuller dere. Jeg er snille dere og... Alltid postur. What's your name? My name's Callie Bevier. I'm a survivor of stage 3 ovarian cancer. Det er faktisk sant. Å fy faen, det er faktisk jævlig sant.
Nå skal jeg være en person på America's Got Talent. Hei, det er det. Jeg skal synge. Ok, hva skal du synge for oss? En sang som jeg skrever selv. Ok, begynn nå. I like big dragons that fly in the sky. Det var ikke bra nå at du er ikke videre. Ja, men jeg ble mobba som faen på skolen da. Ok, du vant hele Norske Talenter. Bra jobbet! Hvis dere aldri har hørt den før, trykk dislike. Hvem er det som bruker tida si på å lage de der? Jeg har faen meg problemer med å puste hjemme og drikke enda mer, fy faen. Gå vekk! We make you bang, blood.